Velkommen til årets første PE for breakfast. Direkte inne fra Selmer Studio. Vi skal ikke snakke om zebraer I dag, selv om det kan se sånn ut på matching og antrekk og bakgrunnen her. Vi skal snakke om noe helt annet, nemlig bærekraftslinkede lån. For den siste tiden så har det vært mer og mer snakk om lån knyttet opp mot spesifikke mål, som gir fordeler dersom man innfrir disse målene. I januar så kunne vi lese I Finansavisen og se på nyhetskanalen. Det fikk mye oppmerksomhet da Oddfjell gjorde et bærekraftslinket obligasjonslån på 850 millioner kroner som de første I Norge I shipping. EQT og FSN har allerede gjort det I vår bransje, det skal vi få høre mer om I dag. Danske Bank har vært ute og snakket om at dette har de holdt på med noen år, men særlig så har grønne og bærekraftslinkede lån blitt stort det siste året. Og alle spår om at vi vil se flere caser I fremtiden. Men dette fortsatt nytt for veldig mange. Så hva skjer når man tar opp et lån koblet til FNs bærekraftsmål? Og hvordan gjør man det? Hva forskjellen på et grønt lån og et bærekraftslinket lån? Og ikke minst, hva slags positiv, forhåpentligvis, impact har det egentlig? Så alt det og mer til skal vi få vite om I dagens PE for breakfast. Og med meg for å snakke om det har jeg Magnus Lindberg, som head of treasury I EQT. Susanne Gløsen, som head of sustainability I SEB Norway. Harald Franke Lund, som CEO I Cicero Shades of Green. Og Kristoffer Jensen, som partner I Selmer. Og de skal få svare på mange spørsmål om det her, både fra meg, men også gjerne fra dere. Så husk å sende inn spørsmål underveis, enten til meg på mail på eav@nvca.no, eller I chatten her. Og det her nytt for veldig mange av oss, så ingen spørsmål for dumme. Men før jeg fyrer av mine spørsmål, og forhåpentligvis deres, så skal vi bli enda litt mer kjent med hva bærekraftslinkede lån Så først skal Susanne Gløsen fortelle oss litt mer om det, og så skal Magnus fortelle oss om motivasjonen for, og litt mer om prosessen rundt EQT sitt bærekraftslinkede lån. Så da gir jeg ordet til deg, Susanne, først. Vær så god. Ja, god morgen. Jeg heter Susanne Gløsen og leder klima- og bærekraftig finans I SEB Norge. Og skal gi en intro til tema I dag, som da bærekraftslinkede lån. Og ettersom EQT her ved Magnus, Head of Treasury, skal snakke om bærekraftslinkede lån fra et mer fondsperspektiv, så tenkte jeg at jeg kan si også litt om å dekke dette, hvordan det kan ses fra et selskapsperspektiv. For eksempel da, et enkelt porteføljeselskap. Og for å sette konteksten her, så har jeg tatt med en slide på utviklingen innenfor bærekraftig finansiering år for år. Og som dere ser, så ser vi betydelig vekst. Og 2020-grafen for eksempel, eller stolpen, viser jo at fokuset på bærekraft har definitivt ikke stoppet under korona. Flere av dere kjenner sikkert også til grønne lån og grønne obligasjoner, men som dere ser så det dette feltet bredder seg ut, og det bringer meg så til den oransje stolpen som jo bærekraftslinkede lån. Her så vi den første komme I 2017, og vi ser betydelig interesse for dette og har jo sett god vekst. Og det jo, vi tror jo dette vil, at vi vil se også akselererende vekst innenfor dette, fordi bærekraftslinkede lån og finansiering kan nå flere sektorer og selskaper. Og de aller fleste selskaper har jo nå etter hvert en bærekraftstrategi. Så I motsetning til grønn finansiering, det kan jo være ambisiøse selskaper på bærekraft, men som ikke nødvendigvis har grønne prosjekter og eiendeler å finansiere. Og da kan jo bærekraftslinket lån passe godt. Vi tror at dette vil også komplementere hverandre. Man kan gjøre både grønne og bærekraftslinket lån.
Og jeg så det var stor interesse, så noen lurer kanskje på hvorfor ikke 2020 har sett enda flere enn man har gjort, men i motsetning til grønne obligasjoner, hvor vi har direkte tilgang på league table data fra Bloomberg, så er jo dette private lånemarkeder, så vi får ofte informasjon etter hvert, så vi tror at denne kommer til å vokse, altså at vi kommer til å legge på etter hvert som vi får enda bedre oversikt over lånene som blir gjort i 2020. Men hva er så da egentlig bærekraftsfinansiering? Jeg snakket litt om grønne lån, altså type use of proceeds konsepter. Dette er grønne obligasjoner, grønne lån, sosiale lån og så videre, hvor midlene må gå til spesifikke finansiering av spesifikke prosjekter eller finansiering av eiendeler. Men bærekraftslinkte lån derimot, det er jo for det første for all corporate purposes. Man kan bruke midlene til hva selskapet måtte ha behov for. Og så knytter man lånet mot noen utvalgte bærekraftsmål. Det kommer vi tilbake til. Ikke minst så er det sånn at avhengig av hvorvidt man når målene eller ikke, så vil det være, kan det være en finansiell justering av marginen, opp eller ned. Så hva slags mål kan man da knytte til finansieringen? Og igjen her kommer EQT og Magnus til å vise hvordan dette kan se fra fondssiden, for det blir litt annerledes i et porteføljeperspektiv, og ikke minst blir governance ekstra viktig. Men her har jeg tatt med noen mål for hvordan man kan gjøre det eksempelvis for et selskap. Og den første her til venstre, det, man kan knytte ESG-ratinger til lånet. For børsnoterte selskaper så kan dette typisk være MSCI og Sustainalytics-ratinger. Men for private selskaper kan EcoVadis for eksempel, som er rating holdt til supply chain. Men det vi ser, det vi har veldig tro på og ser er veldig interesse for, det er også nummer to her, altså dette med eksternt definerte mål. Altså hvis man for eksempel har satt seg et science-based target og fått det godkjent av science-based target initiative, da er jo det et mål som har blitt ansett som ambisiøst av andre parter, og man får en sånn ekstern benchmarking, så det er veldig typisk et godt mål å knytte opp til lånet. For shipping så kan det typisk også være Poseidon Principles. Og så er det ikke alltid at man har en sånn ekstern referanse, altså, men at man likevel har satt seg egne utslippsmål, mål for mangfold, mål på materialbruk for eksempel, og da kan man selvfølgelig også bruke det. Og så er det sånn at man kan, vi har sett ulike variasjoner, alt fra ett til tre mål, det er jo ingen begrensning her, men det er der det pleier å ligge, gjerne tre mål, kombinasjon gjerne av miljømål, sosiale mål, og man kan også vekte noen av disse målene høyere enn andre, ha et førende hovedmål og justere marginen deretter i forhold til oppnåelse. Jeg tok med denne sliden bare for å vise igjen bredden i type sektorer som har gjort bærekraftslinkede lån. Og dere ser at det er god bredde her i motsetning til hva man ofte ser for grønn finansiering. Og så vil jeg også trekke frem EQT og FSN, som er jo av de første innenfor private equity til å gjøre dette, og har gjort det som sagt i et fondsperspektiv. Så det at EQT og FSN har gått foran og drevet pionervirksomhet og banet veien, det er kudos til dem. Og forhåpentligvis også til inspirasjon for andre, definitivt. Siste ting jeg vil legge til med sliden her, det er at jeg har tatt med kopiene som har blitt knyttet til ulike lånene her. Og som jeg vil snakke litt om, så er dette må jo tilpasses den sektoren man opererer i. Men dere ser også at det er mye miljømål som går igjen. Herunder da også spesifikt klima.
Så hva viktig når man velger mål og når man strukturerer et bærekraftslinket lån? Jo, her viser jeg til Sustainability Linked Loan Principles. Vi har jo det samme for lån, Green Loan Principles, og vi har Green Bond Principles, og disse prinsippene skjeler man jo til for å rigge dette på en god måte. Og det er spesielt tre ting jeg vil trekke frem. Det er jo at målene må være materielle og relevant for den sektoren man opererer i. Da typisk hvis det er et selskap, blir litt annerledes i en fondsperspektiv. De må være ambisiøse, og så må det være målbart. Det er mulig å kvantifisere og måle og følge opp dette. Så la oss gå litt ned i dette. Altså det å sette... Man må sette KPI-er som er materielle for bransjen, og det her kjenner sikkert flere til, dette med materialitetsanalyser. Det er forskjell på hva som er relevante ESG-temaer for en IT-selskap eller IT-bransjen versus veldig utslippstunge sektorer, så det er viktig. For Oddfjell for eksempel, sin bærekraftslinket obligasjon, de valgte reduksjon av utslippsintensitet, altså CO2-utslippsintensitet som sin KPI. Og så skal man jo velge hvor man skal legge seg, hva slags mål skal man strekke seg etter. Og det er klart at målet må være ambisiøst, og det er jo for å, vi ønsker å unngå greenwashing her, og sørge for integritet i produktene, og at dette blir et marked som skalerer og har noe for seg, så ambisiøse mål, og hvordan kan man definere om noe er ambisiøst? Vel, da kan man skjele til mål i bransjen for eksempel, bransjemål. Man kan se til konkurrenter, og så må man selvfølgelig også vurdere hvor er det man selv kommer fra som selskap. Hva er å strekke seg langt for det selskapet? For noen har kommet langt, andre har kommet kort, så man må strekke seg ut fra hvor man er per i dag. Og så er det viktig at målene ikke er business as usual, og det er viktig at man hele tiden forbedrer seg. Og når man har satt mål, så bryter man dette ned år for år for å kunne måle og se til om man ligger an på det trajectory man har satt seg. Eksempelvis har man satt et 2030-mål, altså utslippsreduksjon, og har et lån på 5 år. Ja, men da lager man en trajectory og måler, setter konkrete targets for de ulike årene som lånet løper. Så måler man årlig og ser, har man nådd målene, og vil det gi en discount eller premium eller en base margin. Og for Oddfjell, jeg kan jo bare si det, som viste til, altså IMO, International Maritime Organization, har satt et felles mål om 40% utslippsreduksjon, altså i intensitet innen 2030. Så Oddfjell, de valgte å legge seg på 50% utslippsreduksjon innen 2030, så 25% mer ambisiøst. Det andre ting man skal tenke på, altså for grønne obligasjoner, og dette har vi også sett har befestet seg for bærekraftslinkede obligasjoner, noe vi synes er veldig bra, det er at man kan bruke såkalt second party opinion providers til å gjøre en vurdering av det man har satt opp og strukturert. At man skjeler til prinsippene for bærekraftslinkede lån, at man... At målene er ambisiøse, altså få en vurdering av dette. Og det er klart, dette er ikke, det er ikke obligatorisk, men det er anbefalt eller oppmuntret til. Vi har ikke sett dette i like stor grad utvikle seg for bærekraftslinkede lån, men det behøver ikke bety at man ikke bør gjøre det, og dette oppmuntres til, som sagt. Videre så... Det er ikke et krav, men det er en sterk anbefaling, og det er jo å få gjort en audit på de årlige, altså årlig performance mot målene som man gjør. Typisk de fire store får gjort en gjennomgang av performance og kalkulasjoner, at det har gått riktig for seg.
Og så skal det jo rapporteres på hvordan man ligger an mot målene. Det er mange selskaper eller et fondsperspektiv som har en bærekraftsrapport, og da trenger man jo ikke å finne opp hjulet på nytt, da bruker man jo den infrastrukturen man har. Man kan også gjøre det på andre måter, absolutt, om man ikke har en bærekraftsrapport. Men det man også skal levere, det er et compliance certificate årlig som på en bestemt dato som tar for seg og viser til hvilken performance man har hatt på målene, om man da skal få en hva slags utslag det bør få for marginen, og hvor man finner mer informasjon. Ja, og så er det jo en del informasjon som også skal med i låneavtalen og termsheets, men her har vi også Selmer med oss, så dette kan vi snakke mer om. Og det er klart at denne justeringen da av marginen avhengig av om man når målene eller ikke, så det kan ta utrolig mange former, så dette er jo helt opp til den individuelle avtalen man gjør. Men eksempelvis da, som vi har sagt i børsnoterte selskaper, man kan knytte marginendringen kun til det konkrete lånet, og så ser man isolert lån, nei, mål, isolert hvert for mål, hvordan man gjør det, og så aggregerer man og summerer opp en eventuell endring, opp eller ned. Eller man kan ta en binær approach. Har man nådd tre mål, får man en discount. Har man ikke nådd noen mål, får man en premium, eller så får man en basemargin man når ett eller to. Men det jeg har lyst til å si er at dette er jo ikke grunnen for og bør ikke være hovedgrunnen for hvorfor selskaper ønsker å gjøre bærekraftslinket finansiering. Og vi ser at det er ikke hovedmotivasjonen heller til aktører. Så det var det jeg tenkte å si innledningsvis, og gir ordet over til EQT og Magnus, som forteller mer om sin prosess. Takk, Susanne. Så, då hoppas jag att ni alla ser min skärm nu med den fina lilla hängbron där som ska symbolisera det vi kallar för brygga. Jag ska alltså berätta lite om EQT:s ESG-kopplade Subscription Credit Facility eller Subscription Call Facility som det också kallas. Eller som jag säger då normalt under den här presentationen, brygga eller fondbrygga. Det är alltså en lånefacilitet på en investeringsfond som fungerar ungefär som en RCF. Att man kan dra på den och återbetala för varje investering. Och därmed brygga mellan investeringen och det att vi drar från våra investerare. Jag heter Magnus Lindberg. Jag är treasurer på EQT AB sedan 2016. Jag jobbar både som treasury-ansvarig för det listade bolaget EQT AB. Och som rådgivare till fund management, då framförallt med valutatransaktioner och just såna här finansieringar på fondnivå. Först lite kort om EQT. EQT grundades 1994 av Wallenberg, Investor, och har mycket av Wallenbergs filosofi i sin företagskultur. Detta innefattar bland annat långsiktighet och partnerskap, vilket jag kommer komma tillbaka till längre fram. EQT finns i 17 länder i Europa, USA och Asien. EQT har även ett stort nätverk av rådgivare som hjälper till med att hitta tillgångar och agerar experter inom olika fokusområden. EQT har rest 75 miljarder euro sedan start och asset under management har på senare år utvecklats exponentiellt. I nuläget har vi över 50 miljarder euro i asset under management, vilket vi planerar öka markant nu i och med vår pågående sammanslagning med den amerikanska real estate managern Exeter. Dessutom är båda våra två stora strategier, private equity och infrastructure, i färd med att resa varsin ny fond i nuläget. Och de har då en hard cap på 15 miljarder euro vardera.
lite om våran purpose och sånt som är viktigt även för det som komma skall, om hållbarhet eller bärkraftighet då, som ni säger på norska här. Vårt purpose är to future-proof companies and make a positive impact. Och vår vision är att bli the most reputable investor and owner. Och då är självklart hållbarhet väldigt viktigt för oss. Och detta kommer från ett kulturarv från Wallenberg där långsiktighet är en stor del av strategin. Till en början med talade vi om ekonomisk långsiktighet och att vi var industriella till skillnad från att bara vara finansiell. Och detta innebar att vi ville bygga långsiktigt ekonomiskt hållbara bolag. Och med tiden har alltså detta hållbarhetstänk utvidgats. För knappt 15 år sedan tryckte vår grundare Conny på vikten av transparens. Och EQT arbetade då mycket på att bli mer transparenta mot allmänheten och självklart även mot investerare. Någonstans i mitten på förra seklet bröt sig Therese Lennehag loss från vårt IR-team och skapade en grupp som enbart arbetar med hållbarhet. Och de satte upp riktlinjer för investeringsurval och portföljbolag. Och den mittersta eran där, den handlar mycket om att skapa medvetenhet internt inom EQT och att sätta hållbarhet på EQTs agenda. Nu och framåt kommer hållbarhet fortsatt vara en viktig del av EQTs arbete och det finns utarbetade riktlinjer och policies och sätt att arbeta för alla delar i processen. Om vi då tittar lite på den processen så ser vi att hållbarhetstänket finns med i alla delar av värdeskapande från investeringsstrategi och fokusområden via due diligence av en specifik tillgång, via processen att skapa värde i de enskilda portföljbolagen till vår exit där bolagen som sagt ska vara väl rustade för framtiden. Flera interna saker gör att timingen är rätt nu för att göra en hållbar eller ESG-linked fondbrygga. Vi har bland annat gjort en hel del viktigt förarbete internt på EQT som redan nämnt och vi tycker att det är dags att ta nästa steg. Vi vill vara proaktiva och utmana oss själva. Vi anser att vi har tillräckligt med intern kunskap för att driva ESG-frågor även i portföljbolagen. Vi ser en extra kraft i att samla oss kring ett gemensamt mål att inkludera finansieringen i ESG-strategin. Och vi tror mycket på partnerskap. I och med en ESG-facilitet skapar vi ett partnerskap med bankerna, EQT och portföljbolagen. Och detta ökar fokus på hållbarhetsarbetet. Bankerna är, som ni vet, en mycket viktig partner till EQT. Så lite mer om våra fondbrygger. Vi har jobbat med dessa bryggfaciliteter på fondnivå under en längre tid. Cirka 2017 sattes en mer utarbetad process på plats för att upphandla dessa fondbrygger. Och antalet banker vi arbetade med ökade då också markant. Detta skedde samtidigt som storleken på fonderna givetvis ökade. Idag har vi mer än 20 banker från hela världen i våra fondfaciliteter. Förra året såg vi att marknaden för hållbar finansiering hade kommit långt och att det nu finns en massa kunskap och erfarenhet hos bankerna. Vi ansåg därför att det var dags att göra dessa faciliteter ESG-märkta. Och EQT har alltså valt att inte starta någon speciell impact fund, alltså en specialfond som ska vara ESG-märkt. Utan istället vill vi kunna applicera en sån här fondbrygga på alla våra fonder. Och vi vill alltså hålla oss till att vi vill make a positive impact with everything we do. Istället är då ESG-länken skapad genom KPI:er
som vi hörde Susanne berätta om tidigare här, som appliceras på fondens portföljbolag. Vi har då valt 3 KPI:er i nuläget och det är en för varje av environmental, social och governance då från ESG. Och viktigt är då att KPI:erna är mätbara och att de kan följas upp, att de är relevanta och att vi hela tiden höjer målen så att vi motiverar till en ständig förbättring. Susanne nämnde det här trajectory, att man vill se en konstant, höja målen konstant för att hela tiden sikta högre. Ett av EQT:s mantra är att everything can always be improved. Det får vi höra av våran ordförande med jämna mellanrum. KPI:erna i mer detalj. Dessa gäller alltså för varje bolag i fonden. Och vi valde att börja med governance KPI:et som representeras av KPI 1A då, som är att ha någon ansvarig, utsedd ansvarig i styrelsen för ESG-frågor. KPI 1B, att göra en utvärdering av bolaget. KPI 1C, att sätta långsiktiga mål. Sen har vi KPI 2 som gäller gender diversity och mäter antalet kvinnor i styrelsen. Och så har vi KPI 3 som representerar environment och tittar på andelen förnybar energiförbrukning i bolaget. Och då fungerar det så att vi KPI 1, A, B och C måste vara uppfyllt. Annars får vi direkt betala en premie på det här lånet. Men om KPI 1 är uppfyllt, då tittar vi närmare på KPI 2 och KPI 3 och mäter dessa och jämför med de målen som är uppsatta. Och därefter appliceras antingen en premie eller en rabatt beroende på utfallet. Rapportering sker enligt följande. Portföljbolagen samlar in data och rapporterar. En revisor eller auditor sammanställer och verifierar. Detta var något som Susanne också nämnde, som är viktigt att man har en tredje part som säkerställer att det här blir trovärdigt. Sedan tar våran general partner, som alltså sköter om fonden, och meddelar detta till våran facility agent, som då räknar ut marginaljustering och håller kontakten med bankgruppen. Rapportpaketet till facility agent består av en compliance report som är typ som en Excel-modell där alla portföljbolag och deras performance är uträknad. Sen följs den av en kommentar då från fund manager om arbetet och hur det har gått. Och sist men inte minst ett signerat sustainability compliance certifikat. Lite kort då om nivåerna på det här KPI:en, och det är givetvis en ganska stor utmaning att sätta dem på rätt nivå. Det var en väldigt tuff kamp kan man säga för oss som drev på det här. Att dels få med alla våra deal team som redan har en väldigt ambitiös agenda för de bolagen som vi går in i som ägare. Och bankerna å andra sidan som givetvis var måna om att det här hållbarhetsarbetet skulle vara tillräckligt ambitiöst. Och det vi ser på den här sliden, det är då de två mätbara KPI:erna, så KPI 2 och KPI 3 och hur de ställer sig. Och som ni ser så kommer KPI 2 mot slutet av perioden om målen uppfylls att ligga i topp i Europa. Och KPI 3 kommer om, återigen, om målen uppfylls att föra EQT:s portföljbolag till den översta tredjedelen beträffande renewable electricity enligt det här RE100. Det har som sagt varit en hel del arbete med dessa faciliteter, men vi är övertygade om att det kommer att ytterligare pusha våra portföljbolag och motivera hela organisationen att arbeta mot mer hållbarhet och att vi ska då kunna future-proof våra companies, som vi säger. What's gets measured gets done, som vi bekant vet.
Ja, det var allt från min lilla genomgång. Så tack för mig. Lämnar jag över ordet. Supert. Ska vi se. Då ser vi fortsatt skärmen din, Magnus. Sånn. Kjempefint. Tusen takk til både Susanne og Magnus for veldig interessante presentasjoner. Kjempefint både med en introduksjon av hva hele dette begrepet er, men også så detaljert informasjon om hvordan dere har gått frem, Magnus. Veldig, veldig bra. Da det tid for spørsmål. Jeg minner om til alle dere som hører på at dere gjerne må sende inn spørsmål dere også underveis. Men jeg har mange, så jeg bare går i gang. Det første jeg lurer på, særlig Susanne og Kristoffer, dere har begge nevnt for meg tidligere at dere har sett en veldig økning i etterspørselen, eller i økningen av kunder da, som ønsker typen, den typen lån som det her. Hva kommer det av, tror dere? Susanne, vil du begynne? Jeg kan starte. Vel... Det er flere ting. Altså for det første så har jo bærekraft blitt veldig kompetitivt da, så at det sprer seg til hva man kan gjøre på finansieringssiden. Det er ikke overraskende, men det er klart for en del børsnoterte selskaper, så det å bruke denne type, altså knytte bærekraftsmål til finansieringen, og bruke det som et veldig kraftfullt kommunikasjonsverktøy til investorer, til kunder, til bankene sine om hvor man som selskap er på vei hen, hvor ambisiøs man er og hvordan man eksempelvis, sånn som Oddfjell da, tenker å posisjonere seg i det grønne skiftet, ikke sant? I en bransje som har store kunder som i økende grad kun velger selskap til å transportere varene deres som kan sikre en klimaeffektiv transport, så og det er klart, det gjelder jo selv om på lånesiden så har vi sett den spilloverfekten til både til investorer, men til kommunikasjon med kunder. Så, men det er klart, det som muliggjør dette er jo at, og det er klart, flere ønsker, det er jo mange ambisiøse selskaper, EQT, eller fond, EQT er et godt eksempel, som ser det som en naturlig neste steg i bærekraftsarbeidet sitt. Det å integrere bærekraft på tvers, herunder også finansieringen. Og det muliggjøres jo av at flere selskaper setter målene. For noen år siden så var det høye vyer og strategier med luftige beskrivelser hvor man skulle hen. Nå har flere selskaper satt konkrete mål, og da muliggjør det jo å knytte til lånet. Mm. Hva ser dere, Kristoffer? Jo, altså... Jeg vil jo si at kanskje, om ikke bare rene bærekraftslinkende lån er det vi ser, så er det på en måte lån knyttet til bærekraft, typisk også grønne lån, da, som vi har sett stort fokus på. Og det er jo, det henger jo litt sammen med den generelle utviklingen i samfunnet, hvor det har blitt et stadig større fokus på ESG, og det gjelder for alle selskaper og ved inngåelse av forskjellige typer kontrakter. Altså hvis du, mange kunder stiller krav om en bevissthet i forhold til bærekraftsarbeid, banker har vi sett har innført bærekraftfokus som en del av kreditvurderinger. Uavhengig av om man skal ha et bærekraftslinket lån eller et grønt lån, så er det på en måte relevant for en del långivere. Så ansvarlige selskaper kommer på en måte ikke utenom å ha et fokus på ESG, og da er det på en måte også naturlig at man også vurderer da, hvis man først skal gjøre den jobben, så er det også naturlig å se liksom, hva slags muligheter ligger der når man først gjør den jobben, og da vil jo et bærekraftslinket lån, et grønt lån der det passer, kunne være aktuelt da. Så er det jo litt sånn kallet, som Susanne var litt inne på, altså et competitive element, så er det litt sånn fear of missing out. Hvis alle dine peers har dette og bruker det aktivt i kommunikasjonen, så vil det også skape et press på at flere vil følge etter, tror vi da. Magnus, vi så jo, du nevnte det at sustainability og future proofing er en veldig godt integrert del av deres både verdi og deres visjoner, men kan du si litt mer om motivasjonen for det lånet dere gjorde? Ja, nei, men som jeg viser også i presentasjonen der, så
har vi hållit på med det här hållbarhetsarbetet i nästan 10 år. Så att, jag tror att väldigt mycket kände vi att det var redo att ta nästa steg och göra det här. Och sen startade vi en dialog med bankerna och vi kände ganska snabbt att det fanns mycket lika tänk på båda sidor och att vi skulle kunna komma överens. Sen blev det en ganska tuff förhandling om var vi skulle lägga oss någonstans, men vi kom i mål. Så att motivationen var nog att liksom ta nästa steg i ESG-arbetet. Susanne, ett spørsmål jeg tror mange lurer på. Kan du si noe om de finansielle mekanismene? Altså, hva slags type rabattordninger som kan inngå i et sånt lån, eller hvordan et sånt lån kan se ut? Ja, det er jo veldig avhengig av den avtalen man gjør med de om det individuelle lånet og kan ta som sagt mange former, så jeg kan egentlig ikke si så mye mer enn det, men som sagt det eksempelet jeg ga med, når det er et eksempel fra EQT, og man kan jo typisk tenke seg som sagt at man knytter en marginendring til de spesifikke lånene og kall det summerer opp og gjør det den endringen. Eller at man gjør en binær modell hvor man setter opp en binær tilnærming. Men det skal også sies at man prøver ikke å sette... Altså det skal være mye å strekkes etter, og som EQT også sa, bærekraftskoordinatorene sin rolle er å utfordre og få dette ambisiøst og... og diskutere og sånn at man ikke lett kan få hverken en discount eller en premium når man måler, så skal man på en måte ligge i midten. Så kan man ikke si så mye mer enn det, men jeg har litt pek. Ja, så bra, takk. Er det typisk en sånn, kall det en margin ratchet av det man ser på mot måling mer tradisjonelt mot finansielle covenants? Hvis man forbedrer seg, så får man lavere marginer, det er vel, og eventuelt hvis man forverrer seg, så får man høyere marginer, det er vel basically sånn det fungerer, er det? Ja, det kan man vel si. Er det for generelt å si det, at det kan være forskjellige varianter? Innovasjon og ny utvikling for hvert lån, det to be decided. Ja, så Oddfjell sitt obligasjonslån er jo i hvert fall sånn utformet at oppfyller de på en måte disse to forskjellige parametrene som de skal måles på, da, så får de anledning til å innfri båndene til par, og hvis ikke så må de innfri det til 101,5% av par, så det er jo i hvert fall en veldig sånn tydelig effekt. Ja, hvis jeg kan legge til det som er interessant, er jo altså for obligasjonen så har det jo utviklet seg annerledes med nettopp en sånn step up i kupongen eller redemption price og ikke en step down, det vil si det blir jo bare en pisk rett og slett, og så kan man kanskje se noe på prisingen at det får en positiv effekt på prisingen og da har investorer også sagt at nei, men når ikke selskapene målene sine så skal vi ha bedre betalt for den, da er det potensielt økt risiko, da skal vi betale for det. Men likevel, så jeg vil si at når vi snakker litt om prising og liksom, gjør man det veldig bra, så man kanskje får en discount, men vi er veldig opptatt av at det skal ikke være en, bør ikke være en liksom viktig driver for å gjøre et sånt type lån. Vi ser jo at dette gjøres av ambisiøse, fremoverlente aktører som ønsker å drive dette videre, ønsker å synliggjøre bærekraftsarbeidet og styrke bærekraftsarbeidet. Så det er viktig å få frem at det er det som bør være i fokus. Og bare legge til sist også at ja, nå ser man den bærekraftseffekten. Nå er det fortsatt minoriteten er kallet bærekraftig finansiering, grønn eller bærekraftsbanken. Men vi tror jo at om bare få år så er dette mainstream. Da er det covenants på bærekraftsmål knyttet til de fleste typer finansieringer. Og da er det jo de som ikke har denne typen linket, eller covenants, som er litt outliers. Så.
Der du inne på noe viktig, Susanne, og det skal vi koble Harald på. Men først Harald, Cicero, Shades of Green, dere har jo en sånn tredjepartsrolle som både Susanne og Magnus har nevnt her tidligere. Kan du si kort om hva den rollen innebærer? Ja, vi har jo, vi er jo ledende på å gi uavhengige vurderinger globalt på grønne finansrammeverk. Vi gjorde den første second opinion for Verdensbanken på grønt lån tilbake i 2008. Og det som vi ser jo også dette sustainability linked bond som en veldig interessant ny utvikling, og egentlig en veldig naturlig utvikling fra det at vi nå i lang tid har fokusert på primært på grønne lån, hvor man da øremerker til grønne investeringer. Og det særlig interessante er jo dette med det resultatbaserte, hvor man da knytter finansieringen til oppnådde mål. Det underliggende her, miljøutfordringen, og det vi som klimaforskere er opptatt av, er jo at klimarisiko er en finansiell risiko. Og for investorer og finanssektoren, så det viktigste er jo å få god informasjon, slik at man kan prissette dette. Og det er jo det som er på en måte rollen vår. Det er jo å sørge for at det er nok åpenhet rundt investeringene, og også at det er en uavhengig vurdering av hvordan man setter disse målene. For det er klart, robustheten i disse lånene er ikke bedre enn designet på produktet og hvordan man setter disse målene. Bare for å gi et eksempel, så er det jo, det kan jo virke ganske opplagt at utslippsreduksjoner er et veldig godt mål. Ambisjonen av et sånt utslippsmål blir jo viktig selvfølgelig, men selv det så vi erfaringer fra når vi snakket om grønne lån, så hadde vi en kjempediskusjon tilbake i 2010, hvorvidt det var grønt å investere i energieffektivisering i kullkraftverk. Det var klart for de som da ønsket å finansiere dette, så var det lett å vise til utslippsreduksjoner på kort og mellomlang sikt. Men det som vi er bekymret for er såkalte lock-in-effekter. Og det er veldig viktig å se på, ikke sant, hvilken levetiden på disse investeringene. Og det vi var redd for var jo at man da gjorde store investeringer i kullkraftverk som gjorde dem mer energieffektive, men som ville gjøre det vanskeligere fordi du forlenget levetiden på de kullkraftverkene, som ville gjøre det vanskeligere på lang sikt å komme til null. Fordi det vi vet er at kullkraft må fases ut. Og det er klart, og det er bare, og det er jo det avhengig av hvordan man setter utslippsmålet knyttet til det, og på samme på et energiselskap. Hvis du ensidig fokuserer på fornybar energiproduksjon, og ikke vet noe om de i tillegg investerer i kull, så kan det gi et skjevt bilde. Selv om de da øker fornybarandelen, så kan de øke utslippene hvis de da samtidig investerer i annen fossil infrastruktur. Så alt dette er det veldig viktig å analysere. Et godt sustainability linked bond er veldig bra, fordi du får tilleggselementet med resultatbasert finansiering. Men et litt lettvint sustainability bond, hvor du tar en litt enkel KPI, og du ikke får tilstrekkelig bredde i informasjonen, da kan du fort bli misledet som investor. Da er du jo også inne på noe interessant, som egentlig har lyst til å spørre Magnus og Susanne om, nettopp hvordan man setter ambisiøse nok mål, da, og sikrer at disse målene faktisk har en reell impact. Hvordan gikk dere frem med Magnus for å velge ut hvilke bærekraftsmål og KPI-er dere skulle gå for? Du nevnte at det var en lang prosess, men hvordan sikrer man at det blir ambisiøst nok? Ja, nej, men det som sagt var, det var en ganska lång process och förhandling, och vi prövade lite olika vägar och vi vände tillbaka och vi började om från början. Så att det var inte helt lätt, men vi hade ju två stycken banker som var ESG coordinators, SEB-banken och BNPP. Och de visste redan när vi började den här processen att de skulle få svara gentemot hela våran stora bankgrupp som skulle gå in i den här faciliteten. Och det är alltså mer än 15 internationella banker som alla har en ESG-avdelning och är väldigt måna om att inte göra det här så att säga icke-ambitiöst nog eller hålla på med greenwashing. Så att vi hade den här förhandlingen med våra ESG-koordinatorer under ett par månader och utarbetade de här. Och sen fick vi presentera de här målen för de övriga 15-20 bankerna.
Och jag tror att den processen gjorde att vi säkerställde att det här var tillräckligt ambitiöst, det är jag övertygad om. Men Kristoffer, från ditt perspektiv, vad är det som är viktigt att få med i en låneavtal när bärkraft plötsligt ska bli juridisk? Jo, alltså detta är ju lån på lik linje med andra lån med någon tilläggselementer, så hvis man på att avgränsa mot det då, det man normalt sett också alltid vill förhandla om, så är det ju det att detta gör ju bärkraft juridisk på hoppas i förhållande mellan parterna på den förstånd att man som låntaker kan få vissa rättigheter. Lite avhängig av hur man utvecklar sig då knyttet till disse bærekraftsmålene, og da er det jo, tenker vi, at det er fornuftig at man har da bærekraftsmål som er presist og hensiktsmessig utformet, og det fra på en måte et drafting perspektiv så er på en måte det kanskje det minst interessante. Det er viktigere i hvert fall at man som designer produktet litt sånn basert på det Harald akkurat har gitt input på også, at dette er et fungerer som et produkt, men akkurat når man kommer til dokumentasjon, så er det viktig da at man har presise definisjoner som gjør at det blir minst mulig diskusjon i etterkant når man skal vurdere om man har oppfylt disse kopiene. Og da er også prosessen knyttet til vurderingen av om man har oppfylt kopiene også viktig, sånn at det i minst mulig grad da skaper noen grobunn for diskusjon mellom partene. Det bør være relativt objektivt konstaterbart, og som Magnus for så vidt som han også vært inne på, det er viktig at man da har en prosess, gjerne med en ekstern verifikasjon, sånn at man på en måte får en viss troverdighet knyttet til målingen da. Men gjør det prosessen mer komplisert? Nei, ikke nødvendig. Altså, jeg tenker at dette er jo noe långiver och låntaker och gärna också då denna detta expertorganet alla CISR eller andra då på något sätt ta med i sån det inledningsprocessen att man måste sätta förnuftiga mål och man blir enig om en process för hur då är det relevant att måla uppfyllelsen, så måste vi som advokater då bidra till att få dokumenterat detta här, men det är kanske den minst vanskliga biten hvis man för övrigt har gjort det förarbete förnuftigt. Vi vil være avhengig av å få god input på definisjoner av disse kopiene, eventuelt andre prosesser. Og i den grad det er på en måte noen skjønnsmessige elementer, så tenker jeg også at det er viktig at man overlater det kanskje til en uavhengig tredjepart av å utøve skjønnet basert på om man har oppfylt og kopier. Eventuelt dersom man har et sånt scorecard-based system, så er det typisk ikke noe låntaker eller långiver bør overlates til å vurdere, men at man får det objektivt vurdert fra en uavhengig part. Så er det, bare for å ta det, så er det at det er for å forstå et forhold mellom partene, så er det jo et element her som kanskje er, og som Susanne understreker også, at bør være det viktigste, det er jo på en måte at man gjør dette er ikke nødvendigvis fordi man skal få en mulighet til en lavere margin, men det er på en måte også litt av dette samfunnsansvarselementet, som vi ser at låntakerne typisk også er ganske ivrige på å kommunisere eksternt. Altså de fleste som da inngår enten et grønt lån eller et bærekraftslinket lån, de ønsker gjerne å bruke det i ekstern kommunikasjon. Og det må jo være fordi at man tenker at det er noe allmennheten har interesse av å få høre om. Og hvis man først tenker at det er relevant for allmennheten å høre om, så tenker jeg også at det er relevant for allmennheten å få kjennskap da til hvordan er det selskapet har utviklet seg etter at man inngikk dette lånet, nettopp at man da inkluderer i låneavtalen også forpliktelse på låntaker til å offentliggjøre rapporter eller målinger mot bærekraftsmålene. Og det har vi også hørt at det er veldig typisk da være i den grad man offentliggjør bærekraftsrapporter, så ville det kunne inkluderes der. Samt også at man inntar mekanismer som sørger for at de bærekraftsrapportene og hvor man offentliggjør utvikling, da, også at det er underlagt for ekstern kontroll før man offentliggjør det, sånn at det har en viss troverdighet. Dette går jo litt tilbake på dette med å
må skape en viss troverdighet til produktet, og at man ikke, i hvert fall som bank, vil jeg tenke at man ikke bidrar til å kalle det legitimere noe som ikke egentlig er så bærekraftig som man hadde forutsatt. Ja, for hvordan, hvordan kan bankene følge opp dette her underveis når fondet rapporterer jo årlig? Er det noen, og Harald, er det noen form for noen tilsynsorganer eller andre eksterne som følger med på at dette her faktisk blir oppfylt, eller er det mer en sånn subjektiv vurdering partene seg imellom? Det var mange spørsmål på en gang, men litt i Susanne, Harald og Magnus. Harald, vil du begynne? Jeg kan begynne. Hele den dialogen, eller det som på en måte har vært styrken ved grønne lån, og også nå disse KPI-lånene, er jo at man etablerer en dialog mellom de selskapene som tenker langsiktig bærekraft, og de investorene som gjør det samme. Og det er, altså, det er jo primært dialogen mellom dem, og det er jo de som på en måte skal sørge for endringene også. Så det, og det som har vært veldig suksessrikt i forhold til de grønne lånene, er jo den aktive rollen som investorene har tatt. Så det er absolutt det viktigste. Og det er på en måte, og hele den grønne finansieringsbølgen har jo også vært en litt reaksjon mot at politikerne ikke har klart å få på plass nok miljøregulering. Så man må ikke glemme liksom det elementet her heller, sånn at det er der kraften ligger i grønn finansiering. Så er det klart at alle initiativene som kommer fra EU på reguleringssiden og sånn, hjelper, fordi at det er jo mange spørsmål, hva er grønt, sånn at man har et felles språk, sånn at man kan kommunisere godt. Så derfor er det jo bra at nå EU kommer litt mer på banen med reguleringer for å legge til rette for denne gode dialogen. Men det er jo ikke noe, det er ikke noe krav her om at investorene skal investere i dette, og det er de som selv må prissette, eller villigheten til å betale, sånn at de må sørge for at de får nok tilstrekkelig informasjon, slik at de har tillit til produktene. Sånn at det er det viktigste her. Og så er det jo, spiller jo vi en rolle også som uavhengig vurderer, som kommer, ikke sant, i første omgang, så er det jo da selskapene som må ha tro på det de gjør, og så får du en uavhengig vurdering som oss, og så kan jo investorer stille kritiske spørsmål på toppen av det. Kan jeg legge til en ting på det, Ellen, og det er jo at det er litt annerledes for lånemarkedet. Der har man jo ikke, ikke sant, den investoren, og der er det jo bankene, altså den utrolig viktige rollen som bærekraftskoordinatorer hos bankene gjør i dialogen og diskusjonen med selskapene om og ikke også svelge mål som selskapet har satt for god fisk, men å utfordre og gjøre egne sjekke mot bransjemål, som jeg snakket om, mot andre konkurrenter hvor selskapet kommer fra. Så det er veldig viktig, og det vil nok være litt forskjell på banker, absolutt, hvor på en måte strenge man er, eller hvor mye man utfordrer også, absolutt. Men jeg vil også bare legge til at denne prosessen og iterasjonen med bankene gir en verdi i seg selv, på samme måte som på grønne obligasjoner og grønne lån. Den diskusjonen og iterasjonen hvor selskapet kan ha, ikke sant, litt luft i 2030-mål, men det er ikke alltid at den liksom, veien til 2030-målet er spesifisert år for år. I 2022 skal vi ligge på 0,73 utslipp. Altså, så den prosessen er nyttig for selskapet selv, og det er med å fortydeliggjøre og konkretisere mye mer, også internt det arbeidet man, og de mål man har, og initiativer som må til for å nå de. Magnus, har du noen ting å legge til der? På måling underveis, og hvordan man sikrer at målene blir nådd? Jeg tror egentligen att jag nämnde det i min presentation också, att vi rapporterar både kvartalsvis och årsvis. Det är en avvägning hur mycket arbetsbördan ska vara, och men ändå såklart säkerställa att det här blir rätt och att det är trovärdigt och så vidare. Och sen det faktum att vi har en tredje part inne, och att vi även gör en audit på de här siffrorna då, så att Facility Agent känner sig helt trygg i att det här faktiskt har hänt, och att de kan rapportera det till den övriga bankgruppen utan att behöva tveka på trovärdigheten. Så att absolut, det är jätteviktigt.
Et spørsmål til alle, litt sånn på tampen. Dette noe som bør kunne gjøres av alle sektorer? Susanne, du var inne på at det var mange forskjellige sektorer som har testet allerede. Bør det gjelde for alle? Du må ha mikrofonen din av, Susanne. Jeg ble faktisk unmutet her. Nei, mutet, men her åpner jeg for de andre også kan komme inn og si noe. Så. Men generelt så er det interessant å se at bærekraftslinket finansiering passer kanskje bedre for selskaper i omstilling enn grønn finansiering gjør. Og mange selskaper har jo en bærekraftstrategi og mål, men det er klart dette må være ambisiøst og relevant, sånn at det kan begrense litt også hvilke typer selskaper som kan gjøre bærekraftslinket finansiering. Og så tror jeg også at sånn som vi har sett for investorer, nå er jo Total ute med en bærekraftslinket obligasjon. Det vil være ulike camper her av hvordan investorer hva de synes om bærekraftslinket finansiering. Og jeg tror også banker også vil ta ulike standpunkt på om alle sektorer kan gjøre en bærekraftslinket obligasjon eller ikke. Det er ingen fasit på det. Men jeg åpner for de andre i panelet her å kommentere. Ja, Harald, har du noen tanker om det? Nei, vi har alltid sagt at vi har ikke tid til å ekskludere noens sektor eller regioner. Vi må få med alle, men det er klart, har du mye utslipp, er du veldig tidlig i omstillingen, så blir det enda viktigere at du er åpen om alle aktivitetene til selskapet. Og det er klart, og du må også ha veldig tydelige langsiktige, eller på både kort og mellomlangsiktige mål, sånn at omstillingshistorien er troverdig. Og derfor så er vi veldig opptatt av for de tilfellene at man går veldig inn og analyserer selskapet, hele aktiviteten. Så bra, da tiden går veldig fort. Vi nærmer oss slutten. Magnus, jeg har bare lyst til å spørre deg helt til slutt. Har du noen gode råd? Noen tips fra den prosessen dere selv har vært gjennom til andre som ønsker å se på bærekraftslinkede lån? Ja, men jeg tror at det er viktig at man ikke bare tittar på lånet, så att säga, utan man tittar på hållbarheten inom bolaget som helhet, så man inte kommer helt oförberedd och kanske gör ett sånt här lån som sin första liksom ambition, utan som jag visade där så har vi jobbat med det här ganska länge, och det gjorde att när vi då valde att titta på de här kopiorna så hade vi massa verktyg redan och kunskap och erfarenhet som vi kunde använda. Så det är ett långsiktigt arbete, det tror jag absolut. Och sen så tycker jag absolut att man ska ta hjälp av bankerna, för att det finns så himla mycket kunskap hos bankerna om det här, och berätta vad man tycker, och det går ju att utforma och anpassa på alla möjliga sätt, så att det ska man absolut utnyttja, tycker jag. Så bra. Jag tror det får bli sista ord. Klockan är allerede 10. Har dere andre spørsmål, dere som hører på, så får dere sende dem til meg, så skal jeg videresende dem ut til de ulike deltakerne. Tusen takk for at dere stilte opp i panelet, Magnus, Susanne, Kristoffer og Harald. Tusen takk til alle dere som hørte på. Neste PE for Breakfast blir 9. mars allerede. Da skal vi snakke om de nye forslagene som blant annet Abelia og NVCA har sendt til Finansdepartementet for opsjonsskattordningen. Da er vi også direkte inne fra Selmer. Da går vi for giraff-tema neste gang. Frem til det så får dere ha en fin februar og en fin dag videre. Ha det bra! Ha det. Hei da! Hei da.